Hei! Du, nå det klart for nye sommerlesebok-tips igjen. Og i dag så det Gronita som har tatt med seg et par kjempefine bøker, og så det meg som heter Hilde som har tatt med meg denne. Og den heter Det fine med Kjersti. Den det Helena Hedlund som har skrevet. Og det som med den boka, her sitter jeg med den fysiske boka, men så også det med BookBytes, vet du. Det den appen som du kan laste ned. Og for når du har lastet ned appen, så trenger du lånekortet ditt. Bak på den så har du lånenummeret ditt, det som heter bokstaven N og 00, masse tall, og så PIN-koden. Og da kan du laste ned til nettbrett eller mobil, og så kan du lese enten du i bil, eller på stranden, eller smuglese under dyna eller noe sånt. Så BookBytes, det en lur ting. Jeg har i hvert fall boka. Og Kjersti, hovedpersonen her, hun 7 år, og har hår som skinner som gull faktisk, og det synes jeg litt vanskelig når jeg skal tegne seg selv på skolen. Og Kjersti ganske opptatt av gull. Hun har en egen gullsamling i en eske under senga. 105 ting av gull. Det ikke sikkert alle ekte, men 105 kjempefine ting. Og så finner hun jamme en gullring på skolen. Gleder seg putteren i lomma med en gang. Den skal rett i gullsamlinga. Men så har lærer Lotta mistet ringen sin. Og når Kjersti ser etter, så skjønner at det den ringen hun har finnet. For inni, vet du, så det gravert, der står det navn inni, og da det ringen til Lotta. Og hva gjør han nå? Hvordan skal han få gitt den tilbake? Og hun tenker på det hele tiden, og det faktisk ganske så vanskelig å være vanlig på skolen. Og tenk om noen tror at hun har tatt den, at det en tyv. Og så det, hun har en bestevenninne som heter Fatima, og det innmari fint, og innmari gøy, og moro, og alt fint. Men Fatima, hun vil helst at de skal være sammen hele tiden, og det synes Kjersti kan bli litt vanskelig, for det fint å være litt alene også, men det så vanskelig å si det. Og så det Gunnar da, som har flyttet inn i huset ved siden av, han skal begynne i samme klasse, og Kjersti leker litt med han også, og får seg ikke til å si det til Fatima, for hun så lei for at Fatima skal bli lei seg. Så her da, vet du, går det for seg. Her det hemmeligheter, og det vennskap, og hvordan skal man ordne opp i vanskelige ting? Hvordan gjør man det best? Det en ganske tjukk bok, men det mange illustrasjoner, det fine illustrasjoner, og det en bok som det fint å lese sammen med andre, enten du leser sammen med en venn, eller en av de voksne hjemme. Så det fine med Kjersti, mye fint å lese her. Hei, jeg heter Gronita, og jeg vil anbefale et par spennende bøker. Den første jeg vil snakke om da Gjenferdet stemmer. Dette en skummel og spennende historie, og hvis du velger denne, så gjør du et godt valg. Det den første boka i en serie som heter Hekseknuten, og det skal ha blitt utgitt 3 stykker. Det handler om Sebastian og hva som skjer mens han med moren sin på jobb i sommerferien. Moren skuespiller og skal spille inn en film på et gammelt og falleferdig badehotell. Og Sebastian, han blir kjent med 2 andre barn. Manda, hun skuespiller og spiller datteren i filmen, og Max sønnen til en superkjendis. De opplever mye forskjellig. Det blant annet strømbrudd, de hører rare lyder om natten, og de finner forvrengte filmklipp. Og så det ett romnummer som mangler. Hvor rom 306? Sebastian en veldig nysgjerrig, modig og tøff gutt, og han vil gjerne undersøke hvorfor det skjer så mye rart på hotellet. Han får selvfølgelig god hjelp av Amanda og Max, så jeg vil virkelig anbefale deg å prøve denne uhyggelige, spøkelsesaktige detektivhistorien. Og så, zombiene kommer. Gill Morsund har skrevet en veldig flott faktabok om hvordan du skal overleve hvis zombiene kommer. Vi blir da kjent med en jente som kaller seg Darwin. Hun 11 år og gir oss veldig gode tips og triks for å overleve. Og de fleste vet jo at zombier trege og de sleper føttene bortover og at de jakter på mennesker. Så hvis du vil leve så må du være rask, lur og snartenkt. Det vil si at du må være flink til å løpe og finne trygge hjemsteder. Hvis plan A ikke funker, så må du prøve plan B og plan C, og så videre. Og Darwin, hun har laget mange lure og smarte huskelister på det som viktig å prioritere. Du må blant annet ha vann, mat, medisiner og våpen.
Og det også lurt å lære seg selvforsvar og forstå zombiene. Hvordan de beveger seg og hvordan de jakter. Da det som sagt mye enklere å vite hvordan du kan redde deg selv og vennene dine. Her det veldig mange kule og stygge tegninger av zombier. Jeg skal vise dere. Her en typisk tegning av zombier. Som sagt, skummel og lærerik bok. Og den kan du fint lese fra 8 år og helt opp til 12 års alder. Takk for meg. Ha det bra!